Visste du at Microsoft har oppdatert Windows med en funktion som gjør det lettere for PC-en og mobilen å jobbe sammen for deg? Ikke det? Da bør du følge med nå. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips så skal du få se på en helt ny funksjon i Windows 10. Den heter Continue on PC og lar deg knytte mobilen mot Windows-maskinen din på en enkel måte. Tanken er at mobilen og PC-en skal jobbe sømløst sammen for å gi deg en god opplevelse. Bare se her. Det første du må gjøre er å legge til telefonen din. Det gjør du enkelt ved å hente opp innstillingene i Windows 10 slik som dette. Her finner du telefonikonet som du kan klikke deg inn på. Har du ikke dette valget, er kanskje din Windows ikke helt oppdatert enda. Og du må kanskje også knytte maskinen opp mot en Microsoft-konto. Nå kan du velge å legge til telefonen din, slik som dette. Velg riktig landsnummer for Norge. Nå er det bare å legge til mobilnummeret ditt og trykke send. Som du kan se har Windows lagt til telefonen din, men også sendt deg en tekstmelding med en link, slik at du kan laste ned appen som knytter mobilen sammen med Windows. Trykk på linken du har fått på telefonen og last ned appen slik som dette. Nå trenger du bare å legge til Continue on PC som en aktivitet på telefonen din. Det gjør du enkelt ved å huke den av på aktivitetslisten din, slik at du kan bruke den til å sende innhold til PC-en din. Så la oss sende denne YouTube-siden til PC-en. Alt du trenger gjøre nå er å velge aktivitet, finne frem til Continue on PC og velge hvilken datamaskin du vil at siden skal komme frem på. For du kan nemlig linke mobilen til flere maskiner. Og vips, se her, nå dukker nettsiden opp på maskinen din. Continue on PC er en ny funksjon fra Microsoft som kanskje ikke kan så mye enda, men jeg har mistanke om at Microsoft har planer om å gjøre den enda smartere fremover, slik at den kan gjøre langt flere oppgaver. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen og vil se flere videoer fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.